Der ja! Der ja! Jalla, vær så god! Live fra Frontline Academy på Hasle. Hva skjer, Goshala Mashala? Det er grov, bro. Jeg føler meg, jeg ble helt atlet med en gang jeg kom inn i ringen her. Bare hentet godsofaen inn i buret. Velkommen, ja, ja. Velkommen. Takk skal du ha, Mossen. Hva skjer, du har på sko? Jeg har ikke på sko. Ta på sko, bro. Nei, bro. Vi kjører vår egen atlet stil. I dag, bro. Så, på ekte podcast, episode, jeg husker ikke hvilken episode vi på. Det spiller ingen 79, rolle. 79, 78. Live fra Frontline Academy med Mossen Bahari. Mm. Jeg holdt på å si velkommen til På ekte podcast, men det egentlig du som har ønsket velkommen. Oss velkommen. Så det blir feil, så takk for at du, takk for at vi fikk komme. Yes. Jeg har jo lenge hatt lyst til å snakke med deg, og har fulgt med på deg og kjent deg i veldig, veldig mange år. Så gratulerer med nytt senter. Jo, tusen takk. Hvordan føles det? Jo, det er digg. Både en lettelse og glad, fordi det har vært en lang prosess. Mm. Vi startet jo det greiene her for investeringen og alt sammen før korona. Ok. Og så hadde vi noen greier sånn frem og tilbake med huseieren som skulle pusse opp, og så ga han ikke pusse opp på grunn av korona. Det var usikkert hvordan det ble med... Så det har vært en prosess som har holdt på i flere år? Ja, ja. Som før korona, liksom? Rett før korona. Og wow. Så har det blitt forsinket. Helt siden korona startet, og så fikk vi åpnet nå i mars. Ja. Og det ser ut sånn som altså hvis jeg hadde hatt lyst til å åpne et gym, og hvordan jeg ville hatt det, det er akkurat sånn her. Mm. Det er bare noen småtteri som gjenstår å henge opp noen sekker og sånn, ellers vi er good. Vi skal gå nærmere inn på det senteret her, og hvorfor du egentlig har valgt å starte det og alt det der litt senere. Men jeg vil egentlig begynne med hvordan jeg og du kjenner hverandre. Fordi vi har jo kjent hverandre i over 20 år. Jeg husker... Jeg kommer til å få juling for det her, men jeg tar imot den julingen. Det er det ringen nå. Første gang jeg møtte Mossen, han hadde Mitchell og Buffalo-sko. Kan du tenke deg? Han hadde langt hår, bro. Han var den iranske playboy. Jeg hadde ikke Buffalo, hva snakker du om? Det blåste i vinden, og du vet, han hadde den der... Det var tydelig, det er kjørt nå. Alle iranere har vært playboy en gang, du vet hva jeg mener. Han hadde litt den karsveisen, skjønner du? Men poenget er bare at sånn, jeg er oppvokst på Furuset, som jeg har nevnt veldig mange ganger. Mossen, du er oppvokst på Haugerud. Og så vi har vært en del rundt mye av de samme miljøene. Men kan du ikke snakke litt om oppveksten din sånn, på Haugerud og den tiden du tilbrakte på Furuset med meg? Hvordan det har liksom vært for deg da? Jo, det er bare gode og kjipe ting å ta fra det. Egentlig, liksom, det er hva det er. Og det er den oppveksten og de erfaringene du har gjort, det er det som til slutt former deg som menneske. Og sånn, altså, den personen jeg er i dag, jeg ville ikke liksom hatt noe annerledes. Og med de erfaringene jeg har, så føler jeg at jeg er en mye mer reflektert person, og jeg forstår mennesker på en mye bedre måte. På grunn av disse erfaringene? På grunn av de erfaringene som jeg har hatt. Når i vennskapet deres var det du begynte med fighting? Vi kommer til det. Bare la oss holde oss her litt. Så, fordi de erfaringene jeg snakker om, og liksom det miljøet vi har vært i, det er veldig sånn... Det er veldig, veldig unikt og spesielt, for det er veldig utenom det vanlige. Mm. Veldig mange liksom har et inntrykk og en perception da, av Groruddalen. Men når vi vokste opp i vår tid og vår generasjon, så det kan bare ikke sammenlignes. Ikke at det er en konkurranse, men det var bare så spesielt hvor mye aktivitet som var, og hvor mye kriminell aktivitet, voldelige miljøer. Det som er da vi vokste opp, så var det det var lav sosioøkonomisk status. Foreldrene våre liksom jobbet på gulvet, alle liksom prøvde å få ting til å gå rundt. I tillegg til det så var det jævla mye rasisme, og det var liksom rasisme som var normen, det var, man var vant til det hele tiden, fra politiet, fra liksom alle settinger man ble møtt i. Og så, vi hadde ikke noen forbilder, vi hadde ikke noen liksom, Carpe Diem, vi hadde ikke noen Sishan Shakar, vi hadde ikke de folka som vi så opp til. Norske forbilder, liksom. Veldig, veldig godt poeng. De folka som vi så opp til, det var gangstre.
Mm. Det var det som var forbildene våre. Og det var så sykt skadelig. Det liksom, og det var de tingene som ble glorifisert. Og... Det her et veldig, veldig godt poeng, og det så interessant at du sier det. Og det dit jeg vil, fordi det, at vi, det det som gjør, separerer oss fra den generasjon som nå, den tiden vi i nå med sosiale medier og hvordan folk blir eksponert. Ja. Fordi det vi ble eksponert for var det, gangstere. Mm. Folk som drev med kriminell aktivitet, var veldig voldelige, veldig aggressive, veldig toksik miljø. Veldig. Som preger deg som faen som en tenåring. Ja. Hvor når du allerede har på en måte familier som har traumer de dealer med, som de har tatt med seg fra hjemlandet, foreldrene mine som kommer rett fra krig, som fødte meg i flyktningsleir og kommer til Norge og bare prøver å manage og bare prøver å get by. Mm. Og så tenker de, jeg, endelig, nå kan vi puste, nå er barna våre good, det er lekeplass her, det er skoler, det er trygt, det er ikke kuler og bomber som går av, men så er det kuler som går av allikevel. Ja. Og jeg synes det som var morsomt var det å, eller ikke morsomt, men det som var interessant med det og kanskje litt ironisk med det, er at jeg endte opp med å skjerme moren min fra det. Sånn, moren min vet ikke til den dag i dag hva jeg gikk gjennom. Nei. Og de liksom, damn near drapsforsøkene jeg var i, og som, hvor folk prøvde å ta livene våre. Og du har jo vært i lignende hendelser, som jeg tror veldig mange ikke vet. Og det, jeg, bare, det veldig, veldig interessant å tenke på, den dynamikken da. Hvordan har det... Når du ser tilbake på den tiden, hvordan tror du det preget deg da, som tenåring og som en ung mann som prøver å bli en voksen mann. Hvordan tror du det har påvirket deg? Jeg har jo liksom merket, fordi jeg hadde jo, jeg var jo veldig mye i det miljøet, og du, hva skal jeg si, ganske dypt i det miljøet, til typ sånn tidlig voksen alder, og på et tidspunkt der, når jeg valgte å liksom gå 100% inn i kampsport, så kuttet jeg ut altså, nesten alle venner jeg hadde for en periode, og jeg merket ikke hvor mye det der hadde preget meg før jeg prøvde å, danne relasjoner med andre, hva skal jeg si, vanlige folk, streite folk, for liksom de problemene og de utfordringene som de hadde, det var liksom jeg kunne ikke relatere til det. Og det var det ble liksom sånn, det du snakker om, det ikke det at det, alle liksom har sin opplevelse av hva som er vanskelig i livet, uten at det liksom tar noe vekk fra utfordringene til andre og sånn. Men de tingene som jeg hadde, det var helt på helt ulike plan, og så var det når jeg skjønte at det jeg har vært, det ikke normalt, det ikke vanlig, liksom. Og så skal jeg prøve å begynne å sosialisere med andre mennesker som ikke har hatt den samme type erfaring. Det var en lang prosess og en utfordring å klare å... Absolutt. Hva skal jeg si? Sosialisere seg i et vanlig samfunn. Det var nesten sånn, jeg følte at det kom til et punkt hvor jeg relaterer 100% til alt det du sier, og jeg føler jeg måtte gjennom rehabilitering. Ja. Jeg måtte gjennom en rehabiliteringsprosess. Skjønner du hva jeg mener? Jeg måtte vaske vekk gamle tankemønstre og den mentaliteten, og alltid trodde at alt var et angrep mot meg. Skjønner du at du liksom hele tiden sånn... Ja, jeg skjønte det. Det var en gang... Du la ut et eller annet på Instagram. Det er en eller annen fancy vin eller et eller annet. Ja. Og så skrev jeg, har du glemt hvor du kom fra, eller? Og så svarte du, ja, 100%. Jeg var bra, bro. Bra, glem den dritten der, liksom. Ja, men det veldig interessant, fordi jeg har fått så mye pes for å være glad i vin. Folk sånn, ah, du bougie, du fancy. Så jeg sånn, bro, vi kan ikke, vi må prøve å vokse her, utforske nye ting. Utvide horisonten, helt riktig. 100%. Men jeg likte det svaret, fordi det liksom, det ga mening. Det gikk mer enn dypt inn enn bare den viden, liksom. Mm. Absolutt. Det var liksom bare mer din tilnærming til livet, da. Absolutt. Og en ting som jeg vil snakke om, som du og Gosh har til felles, er dere begge vokst opp med en alenemor, som jeg synes er veldig interessant, fordi foreldrene mine har vært sammen i over 40 år. Så jeg synes alltid det er kjempeinteressant å høre det perspektivet, da. Ja. Kan dere snakke litt om hvordan det å vokse opp med en alenemor, og i ditt tilfelle med to søstre,
å være omringet av kvinner. Hvordan har det påvirket dere? Nei, for å... Altså, moren min, det er helten min, altså. Hun, det er hjertet mitt, altså. Moren min, for å si det sånn, hun var både mamma og pappa. Så godt hun... Det er det jeg lurer på også, sånn... Hvilke andre fars eller mannlige figurer var det du så opp til? Annet enn liksom, om det var en eller annen lærer, eller om det var en eller annen... Det var veldig, jeg følte ikke jeg trengte det, men... Nei, jeg gjorde ikke det, det var liksom... Men det var sånn som vi snakket om, at de folka som du så opp til, det var usunne idealer, da. Og de hadde også det som regel til felles, at de ikke hadde en far eller sånne ting, så man kan kjenne seg mer igjen i at... Ja. Han har ikke en far, men han G, da. Han er grov, og han trenger ikke det for å være en mann, tror jeg. Så du føler på en måte at du... Ja. Men hvordan, kan du si mer om hvordan det preget deg å ha så mange kvinner rundt deg i oppveksten, men samtidig, parallelt med det, så er vi inne i et så skadelig miljø, og maskulint miljø? Ja, så, moren min er en sånn veldig, hva skal jeg si, sterk kvinne, da. Hun liksom oppdro 3 barn alene, jobba liksom fra dag 1 nesten. Og det har jo preget meg veldig mye, da. Spesielt i mitt syn til kvinner. Og jeg merker med spesielt liksom noen... liksom gutta prater om måten man snakker om jenter på og den greia der liksom. Jeg er ikke med på mye av den jargongen, og det kan ha veldig mye med den oppveksten som jeg har hatt, da. Absolutt. Er de yngre enn deg eller eldre enn deg? Jeg er en yngre, og så er jeg en som er 1 år eldre enn meg. Ok, så det er, han er imellom. Du får tilsnakk, og du snakker til en måte. For å si det sånn, jeg får tilsnakk av alle. Tilsnakk, venstre, høyre. Det er bare tilsnakk. Iranske kvinner, du messer ikke med deg. Nå er det datter også, hun også. Jeg får fra alle kanter. Men i familien generelt, har det bare vært deg og masse damer, da? Eller er det... Ja, det har jeg, da. Du har fettere, eller har du liksom... Ikke i Norge. Ja, ok. Ja. Yeah. Jeg bare synes det er veldig interessant å liksom tenke på miljøet vi kom fra også, men så er du parallelt med det oppvokst med så mange kvinner, da, i hjemmet ditt, så du går fra det å være rundt dem, være respektabel, ha liksom visse manerer, verdier, men så går du ut, så møter du på karer som bare er helt dyr og savages. Det er veldig interessant da, hvordan det... Jeg kjenner meg så men det er liksom, det er en tilpassningsgreie, og samtidig så sånn som du sier at du klarte å skjerme moren din veldig mye. Jeg klarte ikke det. Jeg er liksom moren min. Hvorfor ikke? Fordi moren min fant ting hjemme. Hun fant liksom ting og tang som hun ikke skulle finne, og som jeg ikke skulle ha, da. Politiet sparka ned døra, kom inn bevepnet, kastet ut familien min, liksom endevente kåken, sånne ting, da. Så hun skjønte jo liksom hvor ting var, da, så, selv om jeg prøvde så godt jeg kunne å berolige og skjerpe, men Hvordan har liksom å gå fra alt det der til nå, så har du en liten datter. Hva er det du tar med deg videre da i den interaksjonen med hun, med tanke på alt altså, det her? Det som er at det, selv om vi har vært gjennom mye, mye ting, så med de forutsetningene som vi har hatt, så har jeg alltid prøvd å gjøre det som jeg har følt har vært riktig i de situasjonene jeg har vært. Så jeg har ikke liksom dårlig samvittighet for noe. Jeg har gjort opp for de tingene. Og det er ikke sånn at jeg angrer veldig på... Det er veldig mye ting som jeg angrer på. Men samfunnet er veldig sånn at man maler alt svart-hvitt, liksom streite, kriminelle, og så skal man fordømme alt. Men når du har vokst opp sånn, så skjønner du at det er gråsoner. Og liksom, hvor du beveger deg, er veldig mye basert på de forutsetningene som du har i utgangspunktet. Det er ikke nødvendigvis at... for å si sånn, de verste menneskene som jeg har møtt, sånn, med tanke på verdier og hvordan man behandler andre,
Det ikke kriminelle mennesker. Nei, det streitefolk. Wow. Streitefolk som lever innenfor samfunnets normer og regler, men ikke liksom hvordan man som menneske behandler andre. Det noe av de mest skittne tingene. Det der jeg har sett det. Yeah. Så den skyldsfølelsen han snakker om, Gors, har du kjent på det med din alenemor når du på en måte kanskje sklei ut til tider? Har du kjent på ja, det? Ja, men samtidig litt med at du ikke klarer å skjule det. Jeg klarte på en måte ikke å skjule det, og ikke fordi politiet sparket inn døra, men hun var så god på... Hun ble alltid si til meg, du får grønne øyne når du lyver, og leppa di dirrer og sånn, så jeg var alltid redd for å lyve til hun. Og hun har liksom vokst opp med faren min som... For henne så det enkelt å se liksom, de tegnene hvor du begynner å skjerme ting. Da. Fra å gå fra å være barn til å fortelle mamma alt, og så plutselig skal du ikke fortelle, så hva er det du ikke forteller? Mm. Og da har det vært vanskelig å ikke bare... Med tanke på det at du ikke hadde en farsfigur når du vokste opp, hvordan føles det nå å være en far? Det det jeg lurer på. Det som etter at jeg fikk barn... Fordi jeg hadde jo far. Foreldrene mine skilte seg da de var sånn 7-8 år. Samme her, altså. Da du var 7-8 år? Ja. Ja. Mm. Og etter at jeg fikk barn, så skjønte jeg... så forsto jeg... jeg hadde ikke forstått det før det. Hvor kjip... Eller liksom, hvilken tankesett man må ha for å behandle barna sine sånn som faren min gjorde på en måte... Spesielt meg, da, fordi jeg var gutt. Mm. Det tror jeg har formet meg veldig mye for hvordan jeg har lyst til å være som far. Mm. Og jeg prøver å leve opp til det idealet jeg har selv for datteren min. Og ja, jeg vil gjøre alt annet enn... Jeg vil være en liksom, helt annen far enn det, ja, ja. Ja, ja. Det jeg har opplevd selv. Da. Sånn sett så... Så har du formet meg i å vite hva jeg ikke vil være. Ja, absolutt. Jeg regner med at du har tillit at man liksom må godta, og man kan ikke bare nag og sånn. Nei, og det er litt den jeg fikk også, at når han da skal reache ut, så er det den her, at nå har jeg tillit deg, så nå går det bra. Men når du er sur, og kanskje da, greit, det hadde hjulpet. Men når du først tillit, så blir det sånn, bro, jeg har tillit, skal du komme inn, og så skal du fucke shit mer, og så må jeg tillit på nytt. Skjønner du, det blir den der, vet du hva, det går bra. Så. Ja, det går bra, jeg trenger liksom... Ja, ja. Det er greit det som har skjedd. Jeg forstår livet, det kan skje ting. Og... Men der igjen, man må bare takke mødre for alt, fordi det er sånn... Hun har vært far og mor, og hun vet ikke hvordan hun skal gjøre de strenge tingene som en far gjør, da. Eller gjøre meg til en mann også. Derfor jeg spør deg sånn om du har sett etter farsroller annet enn folk som er i USA, ja, eller alt det her. Spørsmål. Fordi jeg fikk veldig en sånn... Treneren min, Jarl, jeg fikk en veldig sterk tilknytning der, hvor jeg var sånn at, ok, så når han sier, ja, løp der, eller gjør sånn her og sånn her, så fikk du en veldig sånn, ja, ok. Jeg var veldig soft. En autoritetsfigur. Ja, fordi jeg ble sånn, og så begynte jeg etter hvert å kjenne på at jeg trengte det mer og mer, sånn at da var det også, jeg kunne liksom, faren til bestekompisen min, kunne bety mye for meg, så var det sånn, han kunne kjefte, eller faen, ass, faren min, så ble jeg sånn, hei, han er rå, skjønner du? Og det er interessant, for jeg tror det er der idrett kommer inn, så vi kan jo ta det et steg videre. La oss snakke om det. Hvorfor kampsport? Hvorfor startet du med kampsport? Når gjorde du det? Og hva var det som fikk deg inn i det miljøet og den retningen i livet da? Jeg startet da jeg var 13-14. Vi hadde en sånn spesialgreie. Hvis du husker Kim og Vakas. Ja, absolutt. Shout out til Kim og Vakas. Så hadde vi sånn der... Vi hadde en lærer, Ole Smådal. Han kjørte sånn karate. Vi fikk lov til å prøve karate, fordi vi hadde sånn spesialtilbud, eller et eller annet sånt. Og så da ble jeg introdusert til å trene kampsport. Jeg hadde jo liksom sett kampsport, og syntes det var kult, og det greiene der. Det var ikke noen sparring eller noen ting. Vi hadde lært noen kata, noen sånne tørre greier. Og så var det noen av gutta, de eldre gutta på ungdomsskolen, som trente thai-boksing. Og så ble jeg med de på trening. Og så likte jeg det. Og du vet, da, back in the day, det var sånn... Du kom på trening, det var sparring med en gang. Du ble slått i trynet, og det var liksom... De tøffe, de blir igjen, og det var den tilnærmingen. Og de som er svake, de slutter uansett. Nå er det jo mye, mye mer annerledes, da.
Men det appellerte til meg fordi disiplinen, jeg skjønte at når du kom inn på gymmet der, det var ikke noe sosiale, du var ikke farget av det sosiale, det var ikke noe hvor mye penger du hadde, om du var svarting, om du var høy sosial klasse, lav sosial klasse, om du kom fra, uansett hvor du kom fra, det spilte ingen rolle. Du legger fra deg alt det når du kommer inn hit. Ja, når du kommer inn der, det eneste som gjelder, det hvor mye tid og energi du har puttet inn i arbeidet du gjør. Og så ut fra det, så dannes det på en måte en eller annen sosial struktur eller hierarki, eller hvem som er best på gymmet, eller hvem som er best inni der. Og så det appellerte til meg, fordi spesielt der hvor vi kom fra, og det er der hvor vi var, liksom. Vi fikk alltid, hvis noen spurte deg hvor du var fra, og du, sa, og du ikke var på Furuset, og du var på skolen og gikk på skolen, så satt du dypt inne og sier at jeg er fra Furuset, fordi du merker de reaksjonene, alt det som kommer med det, ikke sant? 100%. Men det var deilig å ha et sted hvor de tingene ikke betydde noe eller ikke spilte noen rolle, og at du opplevde mestring og hadde en progresjon og en utvikling. Og så at på til jeg sugde i fotball, liksom. Du sugde i andre idrett. Ja, jeg sugde i fotball, jeg prøvde fotball. Jeg har hørt mange si det der, bro. Jeg så på, hva heter han, Israel. Yeah. Han var på hardboxing, og så så jeg han si at han, jeg klarte ikke fotball, jeg klarte ikke basket, jeg klarte ikke ting, og liksom folk var gode i andre ting. Men å banke mennesker, jeg syntes det var dritgøy, og jeg, liksom, det ga meg rush. Men der igjen var det sånn at det startet når jeg var 14, når du da ble 18, 19, 20. Fordi nå så føler jeg det ganske strengt, du mister fighting pass, og du mister sånn her hvis du bruker vold ute i gata, eller var det... La du det fra deg som kid, eller ble det mer at du fikk mer kontroll på ting, jeg vet ikke? Vi slåss mye i ungdomstida. Mm. Fra 14, 15, 16, 17, og det var rundt 18. Med. Jeg gikk første proffkampen min, det var 18. Ok. Shit, ass, da var du ung, ass. Det var i thai-boksing. Etter det så skjønte jeg at jeg, hvis jeg skulle slåss, så skulle jeg ha betalt for det. Hvordan var det den tiden? Hvis jeg skal slåss, jeg skal ha betalt for det. 100%. Jeg skal ha penger. Hvis jeg skal kline til folk, jeg skal ha penger. Men det kun riktig. Men nå var det det kom sånn at det ble veldig strengt, og at folk ble litt... Du kan ikke bare fighte her og slåss. Det var jo for så vidt sånn. Men, eller, hva skal jeg si? Den thai-boksingklubben som jeg startet på, det var... På, altså en del av dem var jo det som ble frontet, noe av det. Men det var egentlig en klubb med blitzere. Blitzere? Blitzere. Vet du hva blitzere er? Blitzerne, ja. Yeah. Back in the day, de som ikke vet. Det var jævla mye nazister. De løp etter deg, de skulle ta deg, liksom, og ikke av noen annen grunn enn at du var svart, liksom. Mm. Så du gikk rundt, det var nøye, liksom, og hvis du tok T-banen, plutselig det var en gjeng der. Dere gutta nå, dere vet ikke, dere er bortskjemt. Du er så stille kugene for dere. Det er sant. Så i hvert fall, den klubben, det var en gjeng med blitzere. Og de trente egentlig sammen. Et av formålene var for å slåss mot blitzere. Det var et profesjonelle utøvere der også, men de liksom møtte opp på sånne... stands, så, eller når det var sånn demoer og sånn, for å slåss, liksom. Men er det som lukka fights, liksom, eller er det mer nei, som vi møter for å banke hverandre? Demonstrasjon, eller sånn. Okay. Demonstrasjon, altså når vi går dit, når vi skal ta dem. Ja. Wow. Og så det var, altså i kampsport så er det veldig mange verdier som man får, men samtidig kampsport på 90-2000-tallet, Det var mange kriminelle som trente, det var liksom kriminelle torpedoer, det var altså en av grunnen til at det var så svartmalt på den tida. Så det var liksom ikke noe sånn, nei, ikke slåss på gata. Det var ikke noen sanksjoner hvis det skjedde, da. Ja. Og i og med at det ikke var noen sanksjoner når det skjedde, så fikk det også det dårlige ryktet som det hadde. Da var det liksom der, det er bare bøller som driver med kampsport, og det er bare drittfolk som driver med det. Hvordan har det å drive med kampsport, hva har det gjort for deg?
det har jo formet meg enormt som, som menneske på, på flere plan. Når du driver med kampsport, så du vet, det er veldig mange analogier fra det som du kan bruke videre i livet, livet på en måte, men du treffer kjelleren, du pusher grensa di til hvor du gir opp, og hvor du ikke vil mer. Og så for hver gang du gjør det, så flytter du den grensa. Så liksom du går med noen, du blir sliten, og så gir du fra deg en posisjon fordi du er litt lat. Og så vil du finne en utvei. Og så vil du liksom, du blir kjent med hvor grensa di er. Og så blir du kjent med når du bitcher ut. For det er en ting liksom å bli catchet av noe, kroppen gir opp. Men så er det en annen ting å liksom ta de lette utveiene og tappe, liksom, tappe ut når det egentlig ikke sitter, eller gi fra seg posisjoner. Og på den måten så blir du bevisst på hvor du bitcher ut. Hvor alle svakhetene dine ligger. Hvor svakhetene dine ligger. Hvor du ikke... hvor du mer gir opp, da, i stedet for å prøve å løse et problem som du har foran deg. Mm. For hver gang du treffer den grensa, så forandrer du hvor den er. Du pusher den videre. Du vet, du har et langsiktig mål, og så har du rutiner som jobber, får deg til å jobbe mot det målet, og så har du alltid folk rundt deg og ting rundt deg som trekker deg i en annen retning. Mm. Bli med på den festen. Vi tar en øl, det går bra. Så du mister søvn, det ødelegger kostholdet ditt, og alle disse tingene preger deg og påvirker deg i prestasjoner. Ja. Mm. Så i det at du gjør det, så tilrettelegger du, og det også er en bakside med det, er at du blir jævla ego. Men du tilrettelegger hele livet ditt. Alt som du sier, hvordan du spiser, hvordan for du sover. For selvutviklingsskyld. Ja, hvor mye energi du bruker på å sosialisere med vennene dine. Du kutter ut, for du orker ikke liksom stikke ut og snakke. Det er sikkert, det er hyggelig og det greiene der liksom. Men når det koster deg noe dagen etter, det er ikke verdt det, ikke sant? Mm. For da mister du en dag. Og i det at du velger bort de tingene, så får du også en distanse fra... hva skal jeg si, det jaget alle andre mennesker har, og så går du mer inn i deg selv, da. Du ser liksom folk har liksom det statusjaget, det jobbjaget, de skal liksom være der det skjer, alle disse tingene liksom. Men når de tingene ikke er viktige for deg, fordi du har et lengre perspektiv og et større mål, så sitter du der med deg alene. Og så når du har valgt bort alle de tingene, og så du kommer på trening, og så du merker at du bitcha ut tidlig, så bare, hva faen, hvorfor velger jeg bort alle de tingene her, og så skal jeg bitche ut når jeg kommer dit, liksom. Og så jobber du med mindsetet ditt dag ut, dag inn, bare pusher den grensa, og ut fra det danner du en karakter på en måte som er vanskelig å gjøre gjennom andre ting, da. Det ga masse mening, bro. Jeg fikk så mange spørsmål, jeg bare vil ikke avbryte deg. Bro, jeg blir sånn som med basket. Lagsport, det er noe helt sånn... Ja. Jeg sa det til gutta her, og sånn, jeg gikk inn her. Jeg er sånn, det her du kan ikke på baskettrening. Har jeg en dårlig dag, eller har jeg sovet lite, eller har jeg vært ute, eller hva enn det er, så blir man sånn, ok, faen. Jeg skal kanskje ikke score så mye, da, men jeg skal spille forsvar. Yeah. Eller jeg er litt sånn her nå, og jeg må gjøre det her bra. Mens i fighting, det er deg og han. Yeah, og det er liksom, hvis jeg nå velger å jeg er litt øm, eller sår, eller sliten, så kan du ikke lekke. Nei, glem det. For å si det sånn, her, ja. Du har liksom de yngre gutta, han som står og løfter der nå, liksom, hvis jeg kommer... Jeg er ikke på en dag, liksom. Mm. De checker meg. Mm. De catcher meg, liksom. Og det spiser meg opp innvendig. Men tanken slo meg når du sa til han der nede, hvorfor bare sitter du der og chiller og sånn. Yeah. Så merket jeg, fordi jeg har vært på jobb, så jeg ble sånn, uff, det må være den der når du sitter og, ok, man skal starte, men du er ikke klar, og det er sånn... Hvorfor spiser du det opp innvendig? Skjønner du? Det, på grunn av... jeg vet ferdighetsmessig, så er jeg på et bedre nivå. Du vet potensialet ditt. Ja, jeg vet potensialet mitt. Altså, hvis noen catcher meg med noe, så er det fordi jeg ikke presterer dårlig. Jeg liksom, selv om jeg ikke konkurrerer mer og sånn,
jeg vet for meg selv, jeg en av verdens beste utøvere. Og jeg trener med gutta og liksom pusher, med å pushe alle sammen. Og jeg holder fortsatt den standarden for meg selv. At liksom, jeg, selv om jeg ikke konkurrerer, så er jeg stolthet i at jeg ikke skal gi fra meg noe gratis. Ingen av de skal komme her og så catche meg med noe for liksom, lette greier, liksom. Og det som greia, hvis jeg sover dårlig, hvis jeg har en dårlig dag, et eller annet, så det akkurat det som skjer, ikke sant? Og da spiser du meg opp. Så, og selv om jeg driver med det her, og jeg ikke konkurrerer, så har jeg ikke stoppet med den selvutviklingen i sporten. Men nå gjør jeg det for min egen del, for å se hvor bra jeg kan bli i det her, da. Og ikke minst også for coachingens skyld. Så desto bedre utøver jeg er, desto bedre coach kan jeg også være. Selvfølgelig. Ok, så siden du nevner coaching, kan vi snakke om det raskt. Er det sånn at i Frontline Academy så har du hvor mange fightere som er i UFC nå? Akkurat nå det bare Jack, faktisk. Jack Hermansson. Som er i UFC. Martin Hamlet i PFL, som en jævla stor organisasjon. Det går på ESPN og den greien der. Og det sånn turneringsformat. Så du går fem matcher, hvis du vinner, da. Så du går, alle går mot hverandre, så den som får mest poeng i løpet av en sesong, vinner $1,000,000. Oh, wow. Shit, ass. Og det første plassen. Så det er en stor organisasjon. Oh, wow. Og så Håkon har belt i Superior Challenge. Der Emil på vei tilbake nå, så er det mange proffer da, som fighter i litt mindre organisasjoner. Så hvordan har den coaching-rollen vært? Det ble litt sånn kastet inn i det, egentlig. Eller, jeg hadde en heftig skade da jeg var 23. Og jeg fikk en nerveskade, hvor jeg var lam i armen. Liksom 1,5-2 år. Og i den perioden, så jeg sleit med å sove, for nervesmerter er sånn fucked up greier, liksom. Det er sånn... Hvordan fikk du den skaden? Jeg ble stabba i halsen. Oh my days. Med en knust flaske. Men i hvert fall, og i den perioden, så trengte jeg noe å gjøre, liksom. Og jeg ville ha sporten rundt meg. Hvilken tid var det her? Da var jeg 23-24. Okay. Jeg var 23. Så alderen min, da? Nå er jeg 37. Det er 13 år siden. 14 år siden. Jeg er 37. Ja. Og du ville ha sporten rundt deg? Ja. Og da begynte jeg å coache. Og så begynte jeg å kjøre MMA-timer på Frontline. Og det var faktisk på de timene som jeg hadde der, at Jack begynte å trene der. Så det var sånn dere møttes? Og så begynte Håkon og flere andre. Men jeg trente liksom selv med en norsk fyr. Og det her også er egentlig en syk historie. En norsk fyr som heter Joachim Hansen. Og han var en av verdens beste fightere på den tiden. Han hadde belte i Shooto i Japan. Og det her var liksom, på den tiden så var Japan hovedsete for MMA i verden. Okay. Det var ikke UFC. Nei. Senere så vokste UFC, og så kjøpte UFC opp Pride og de japanske organisasjonene, og så la ned de. Men i hvert fall han her, han var det shit i Japan. Og det er han som fikk meg inn i MMA. Jeg gikk over fra det. Fordi jeg gikk proft i thai-boksing, og så pleide jeg å spare med han før kampene hans. Og så begynte jeg å trene med han. Men som jeg sa, liksom, når du kriger på den måten, liksom, med hverandre dag ut, dag inn, liksom, og de tingene der, det er et bånd som dannes der, som, selvfølgelig. Som er spesielt, da. Og i hvert fall, det var han som ledet egentlig det teamet som vi hadde der, da. Navnet hans var Hellboy. Hvis dere ikke har sett det, gå på YouTube
Og så sjekke ut Joakim Hellboy Hansen highlight. Brutal Hellboy. Motherfucker. Okay. Men i hvert fall, han ledet teamet, og så plutselig, men han var sånn old school, japansk stil, liksom. Det litt forskjell med MMA i staten og Japan. Japan, det sånn, når du ser på en MMA-kamp der, det musestille. Det som å se på en tenniskamp, en golf. Mm. Så det helt stille når det skjer noe, publikum klapper. Det kunst, men, liksom. Det ikke rull på øl, ja, og den mens stilen. Mens den amerikanske publikummet, det den stilen, og de dyrker. Mens i Japan så dyrker du fighterne og fighting, kunsten i seg selv. Kultur og mentalitet mens, og alt. Ja, mens ja. I statene så dyrker du liksom... Det handler om vinnerne. Det handler om liksom være vulgær. Superhelt ja. Stat og alt. Ja, den ja. Greia der. Og han er bare sånn, han hatet media. Han liksom, han gjorde det for sporten. Han ville ikke være med på intervjuer. Han ville ikke være med på noen ting. Liksom. Og i Japan, han var superstjerne. Det var sånn, vi kom til Japan, folk, random folk kom og bærte bagasjen for han, gikk ned og kjørte den japanske greia. Mens i Norge, ingen visste hvem han var. Men i hvert fall, på et tidspunkt, han valgte å flytte til Japan. Og da han gjorde det, så var jeg liksom en av de som hadde trent lengst og den greia der, så bare falt den coach-rollen litt i fanget mitt da. Ja. For å svare på spørsmålet ditt. Yeah. Jeg måtte gi litt background. Yeah. Så hvorfor Frontline Academy? Hvordan føles det nå da å ha startet det stedet her og da endelig opp og går? Hva, jeg, og hva er målet ditt med det? Jeg er jævla stolt av det jeg har gjort. Altså, mye av målet har jo vært liksom sånn som vi er inne på å dyrke sporten. Gjøre det tilgjengelig for folk, ha gode forbilder og ha det på østkanten. Mye har jo vært liksom å gjøre sporten mer og mer stuereint, og en av tingene som vi gjorde liksom veldig tidlig da, som jeg også var en pådriver for, ironisk nok, det var å innføre typ sånn blårabatt, og det vil si at Bæus, eller politiet og ambulansefolk og sånt får rabatt her. Ok. For at vi skal få flere av de til å trene her. Fordi i det at de gjør det, så er det færre av sånn gangstre, sånne folk, andre typer folk som gidder å trene her. Smart, ass. Og på den måten også få en større legitimitet til sporten som idrett, da. Veldig interessant. Og det tror jeg har vært med veldig mye av å hva skal jeg si, gjøre det litt mer stuereint. Hvor kjapt kan du se at en kar driver med den sporten her fordi han vil være G, eller fordi han vil banke med mennesker, eller den stilen der? Og hvor kjapt kan du skjønne hva jeg prøver å spørre om? Sånn... Det som er at jeg kan se det ganske tidlig, men jeg er ikke noe om sånn som... Om du gjør det for sporten, eller om du gjør det for å være kul, er det... Ja, men jeg er ikke noe sånn som hvis du kommer inn på gymmet her, og jeg ser at du gjør det for å være kul, så jeg kommer ikke til å kaste deg ut, liksom. Nei. Da kommer du inn her, og så kommer du til å bli tjekket, og så får vi se om du fortsetter. Og det, liksom, jeg har hatt mange, sånn som Jamshid har fortalt, liksom, hvor vi kom fra. Jeg har hatt mange av gutta som har kommet inn her og, for å trene, gutta som har det her liksom, og har gjort ting og det greiene der liksom, men når du kommer inn her og du må stå helt alene med kun din egen syke og det er noe egen, helt annet, noe helt annet. Da ser du hva folk har lagd av og det er det jeg sier, at du, den selvutviklingen du får her, det får du ikke i noe annet. Det er ikke noe å gjemme seg bak, det er ikke noe, det er ikke noe fasade, det er ingenting her. Det er ikke noen glassflasker eller noe. Du står der helt naken. Nakent og ufiltrert og ekte. Det er ingenting som er mer ekte enn det. Vet du hva jeg elsker med alt det du sier, bro? Er sånn, jeg føler at det der du snakker om der, er et perspektiv jeg prøver å ha på alt i livet. Mm. Ja. Og spesielt med denne podcasten. Så på samme måte som du er så stolt av hva dere har fått til her, så er jeg så stolt av hva vi har fått til, med det at vi kan ta med de samme verdiene og prinsippene og ta med det i disse samtalene på denne plattformen her. Ja, og kunne ha så ærlige og ekte samtaler, fordi
det gjør noe med utviklingen av samfunnet vårt og utviklingen, spesielt med utviklingen til mentaliteten blant minoriteter, ja. Både menn og kvinner, at vi kan ha ekte samtaler og slutte å bære på en skam og en usikkerhet og frykt rundt hva folk skal tenke og føle om hva jeg sier og hva jeg står for. Ja. Det sånn, vet du hva, fuck hva du tenker om det, det handler om hva jeg tenker om det. Ja. Det handler om hvor jeg står I det og hva det gjør for min utvikling som ja. Et menneske. Ja, det det. Fuck it, vi skal ikke gå på tå fordi noen andre skal tenke nei, så, eller at vi skal gå forsiktig for å prøve å passe inn I eller motbevise dine fordommer liksom. Fuck 100%. Fordommene dine og det. Og jeg føler det det som pusher et samfunn fremover ja. Det det som pusher kulturen våres fremover og som også vil hjelpe den neste generasjonen med å ha med de verdiene videre fordi hvis vi ikke viser dem det, vi som litt eldre hvem skal vise dem det? Ja. Hvor skal de se det? Skal de gå til se til kjendiser I USA og se? Det ikke relaterbart nei. Det en takhøyde der som ganske lav fordi det så fjernt det så langt borte og det blir en sånn der fantasi nesten men de må, derfor vil jeg sitte her og ha en sånn samtale med deg, derfor har jeg hatt samtale med folk vi har vokst opp med som har også snudd livet sitt, ja. At det veldig viktig at de historiene blir fortalt, så når vi startet samtalen så ville jeg starte med hvordan vi kjenner hverandre, oppveksten din familieforholdet ditt, hvordan det har preget deg, det veldig viktig å gå I dybden av de tingene, ja. Så man forstår hvor vi har tråkket en Og hvor mange som kjenner seg igjen når det blir dratt opp. Ja, og da bærer det mye mer vekt. Når de hører hvor du har tråkket, så bærer det mye mer vekt å se hvor du står I dag. Ja. Det gir så mye mer kontekst. Da, og bare, jeg bare synes det veldig interessant det der med når du stepper inn I ringen, og hvordan det også kan relateres til I andre områder, at man må fjerne det der filtret, og ha det liksom ekte at det nakent og real. Man kan ikke drive og... Det hjelper utviklingen veldig da ja. Av hvordan vi utvikler oss som mennesker ja. Så hva planene fremover nå? Hva tanken fremover med hvor vil du ta det her? Nei, jeg vil dyrke det her jeg tror at akkurat det gymmet her kommer til å bli en hub det kommer til å og jeg tror det veldig mye eller mange talenter å hente fra rundt omkring her liksom og jeg vil liksom bruke mye av tiden min til å coache og nære opp om det nye som skjer innenfor MMA og bygge opp det norske miljøet da. Bro, jeg har selv en kompis shout out to Heinok som han fra Holmlia som meg vi har alltid hengt og jeg har drevet med basket og alle har drevet med ting men han har drevet med musikk men han har aldri hatt sin sport skjønner du nei så nå har han begynt med fighting og han har alltid vært litt sånn han var alltid litt chubby trener han på front der? Ja den her? Ja han trener her på økeren sin ja. Han sier han var alltid litt chubby men når han begynte med fighting han bare raste ned og han ble en helt annen sånn karakter hvis du skjønner hva jeg mener han fikk en annen ro og han har aldri vært noen voldelig person Han veldig god hjertet, så tenkte, så har alltid folk vært sånn, bro, skal du drive med slossing? Du growing, liksom, hva. Så bare ser du den progresjonen stige sånn her. Det ikke den der, du driver med basket I noen år, men du bare en del av et lag som, du sitter på benken, og du litt dårlig. Men det litt sånn... Jeg har sett det så nært, bare det jeg egentlig vil frem til, og det så fint å høre at mange refererer til frontline, og det hvem som helst kan gå hit og bare bli noe... ut av det, da, finne seg selv på en annen måte. Ja, og det har også skjedd en veldig stor utvikling I coaching-delen også, hvor det har gått fra å være sånn old school beinhardt, men så har jeg liksom gjennom året skjønt at det som bygger karakter, og det å ha hjerte, det ikke noe du enten har eller ikke har. Det noe du utvikler. Ja. Mm. Ja. Og det noe som må dyrkes frem. Det ikke noe sånn det kommer noen her, eller du tenker ja, men han sånn, så han kan aldri bli det. Ja, og så bare stenge den døra for den personen. Og det starter med å melde seg på bare, ikke her, men å melde seg på in life generelt. Fordi jeg selv tok tak I de tingene her, at jeg bare, vet du hva, jeg kan ikke henge rundt alle de her. Nei. Og for å gjøre podcasting, så må jeg også gjøre sidearbeid. Jeg må jobbe på Talkmore kundesenter for å klare å snakke bedre. Ja. Jeg må legge meg tidligere, så jeg ikke helt ør. Også når du begynner å gå I de tingene,
så merker du at nå sitter jeg her med selvtillit, nå sitter jeg her med det her. Men jeg sa til Jay, jeg kan være bak kamera da. Jeg kan hjelpe til med podden, men la meg være bak. Du dum, sier han, du skal være foran. Ja. Og så jeg sånn, nei, bro. Men det har vokst på meg så mye, og det som med fighting, eller som med andre ting man gjør, at hvis du setter minden din inn I det her. Ja, fordi det du sier der, det var min måte på å si til deg, ok, du grov, kom I ringen. Ja. Skjønner du? Skjønner du? Det, helt, det var det jeg sa, for jeg så helt du var ukomfortabel, så var jeg sånn, nei, kom her, gå. Fordi det vil hjelpe deg, du vil vokse, ja. du vil ha voksesmerter, du vil utvikle deg. Og hva skjer da? Mm. Jeg vil jobbe med folk som vokser og som tillater seg selv å bli pushet. Hva gjør det for meg? Det hjelper meg nå, for nå du enda grovere, og du på mitt team. Ja, ja. Ikke sant? Det er akkurat det du tilrettelegger for at han skal gro og vokse inni deg. Yeah. Og det handler liksom ikke om at du enten har det eller ikke har det. Men at du lar det pushes ditt, ja. Og lar det gå ut av komfortzonen din og vokse. Ja. Men der igjen, du må ta det valget. Fordi hvis jeg melder meg på her, ok, ferdig, bli med, og så jeg bare liksom, jeg gjør helt andre ting på fritiden, og jeg vil ikke det her, jeg bare gjør det for han. Da hjelper det ikke. Sånn som hvis du kommer hit og tror det helt på et marsj og skal gjøre ting og tang, så det... Det går ikke hvis ikke du kommer hit for å bli bedre. Men har kampsport vært en... ting som har hjulpet deg å bearbeide det psykiske? Ja, I veldig stor grad. Det har vært terapi for meg. Men jeg også har slitet med mange ting som... Jeg har ikke skjønt at jeg sliter med det før I etterkant. Det kikker inn senere I livet. Ja, og så... Typ, for eksempel... frykt. Mm. Det liksom... Det blir ofte sett på som en svakhet. Man snakker aldri om det, liksom. Og man tør ikke å prate om de tingene med venner eller andre ting. Men, og så tenker man at nei, men, man tør ikke å anerkjenne for seg selv at det finnes ting som jeg redd for. Og så kan man gå et helt fucking livsløp uten å ta tak I de tingene, og så unngår du for eksempel sosiale settinger, du unngår jobbfest, eller hva det måtte være, fordi du opplever et ubehag rundt de tingene. Og så merker man ikke hvor mye det preger deg I livet ditt, fordi du ikke setter deg I de situasjonene, ikke sant? Ja, for jeg tror vi fortrenger mye av disse tingene. Sånn du snakket om liksom, jeg kommer til å dele det her I kommende episode, men jeg har jo vært I en episode, den livstruende situasjon, og jeg var med deg den kvelden, hvor jeg liksom ble skutt på nært hold. Du har også vært gjennom en lignende episode. Du snakket I stad om hvordan du ble angrepet og ble knivstukket I halsen din. Du ødela hele nervesystemet ditt. Alle disse hendelsene som du sa tidligere I stad så veldig unormale ting som folk flest ikke går gjennom, I hvert fall ikke I Oslo, I lille Norge. Og det sånne ting som så traumatisk at det tar så lang tid for oss å bearbeide. Men ofte så bare man må også ha et overlevelsesinstinkt, og man prøver å bare komme seg gjennom livet. Så man bare skyver det litt vekk og bare prøver å liksom komme gjennom dagen, gjennom uka, gjennom måneden, I stedet for å stoppe opp og faktisk bruke tid på å bearbeide det. Ja. Jeg tror det derfor det tar tid før vi klarer å liksom se hva det egentlig har gjort med oss. Ja, fordi det skjer, og så tenker du, shit, det går bra, jeg lever. Ja. Jeg lever, og så du takknemlig for det, liksom. Mm. Og så det ikke bare det at det greit at du lever, og det bra det, liksom. Men lever du bra? Liksom, hvordan, bra for det går utover livskvaliteten din. Hva er noe du har lyst til å si til unge kids der ute som kanskje har lyst til å gjøre det samme som du har gjort med kampsport. Hva noen ting, råd eller tips du har lyst til å si til de som vil utforske det og gå inn I kampsport? Kom. Bare kom. Yeah. Bare kom på gymmet. Prøv. Ta med deg en kompis. Hva som helst. Altså, ikke nøl. Bare så fort du kommer inn på gymmet, så det noe helt annet. Det vanskelige å komme seg dit, liksom. Jeg hadde lyst til å bokse lenge, ass, Jay. Yeah, du har snakket litt om det da. Jeg også veldig glad I boksing. Jeg har alltid vært nysgjerrig på kanskje, å gå inn I det. Kanskje du skal være han kompisen jeg tar med. Jeg tenkte å kjøre en gang I uka, faktisk. Med sånn, bare sånn kompisgreier, da.
Du vet Debbis, husker du Debbis? Debbis, ja, ja. Han gitt på å kjøre, det et par til. Ja. Men vi kan heftig. Smelle i gang. Så du kan være han kompisen jeg tar med på boksing? Absolutt. 100%. Vi kan si 2 ganger i måneden. Ja, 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 for sure. Jeg har veldig lyst til å prøve det. Ja, og... vi kan rappe opp med et tema til som vi ikke har vært innom. La oss snakke litt om musikk. Yes. Fordi når jeg kom inn her, så hørte jeg favorittrapperen min spille på høyttalerne. Med en gang, det var bare Nas-låter. Jeg hørte Get Down-låta fra Godson-albumet. Jeg hørte The Flyest fra Stillmatic-albumet. Det er favorittlåta di, jeg vet. Du elsker den sangen. Hvem favorittrapperne dine? La oss starte først med USA, og så snakker vi om norske rappere. Ok. Noen. Kars spør om du hører på iranske rappere. Ja, ja. Hva heter han? Jeg har han på lista min. Hæ? Nei, jeg liker ikke han. Han liker ikke han. Kars spør om Mossen hører på iranske rappere. Amir Tatalu. Tatalu. Han er flink. Han er flink. Og Asadi. Asadi. Jeg har aldri hørt på iransk rap. Hør her. Eller vent da, vi kan ikke høre noe. Jeg skal sette det her. Ta på det til... Jeg kan putte det på greia. Men amerikanske rappere da? Selvfølgelig Nas. Yeah. Jeg liker Mobb Deep. Men jeg er old school. Yeah, yeah, 100%. Jeg liker Drake. Ja, yeah, kult. Tobias jubler. Feeling young, but they treat me like a OG. Yeah. Jeg liker... Isaiah Rashad. Ja, ok. Kult. TDE. Den hadde jeg ikke trodd. Men flere. Mange, ass. Du vet, jeg hører på mye, ass. Ja, ja. Det er mye New York rap. Ja. Det er vanskelig å favorisere musikk, føler jeg. Ja, også selvfølgelig de klassikerne, liksom. Mm. Ja. Snoop Dogg, han er udødelig. Hva med norske rappere? Nei, det skjer mye på norske scener. Ja, absolutt. Fy faen, jeg vet hva, vi er bortskjemt som... Vi har kommet en lang vei. Vi har kommet en lang vei fra... Jeg skal ikke henge ut noen der. Men vi har kommet en lang vei, altså. Jeg synes en av de beste, det er Moain. Moain, ja. Fordi han har dyp musikk. Shout out til Moain og Dunja. Ja. Og Jonas Benjob, selvfølgelig Shablo. 100%. Og la oss ikke glemme Pacify, som ja. Jobber i skyggene. Kom ut til solen, bror. Sola, bror. Han har vært der. Shout out til Ardi. Ja, ja. Selvfølgelig Karpe, ja, ja. Greia si. Fantastisk, det nye albumet. Ja. Og... Lars Vaular, jeg liker Lars Vaular. Shout out til Lars. Mm. Han også er legend. Ja. Ja, ja. Det er jævla bra låter. Kult. Ja, men det er en fin liste. Kult, altså. Mm. Er vi good, eller gutta? Er det noe vi har glemt? Uff. Hvor er du skal? Ikke tenk på det. Bare være okay. Han måtte dra hjem. Er vi good? Har vi dekket alt? Er du fornøyd, Mossen? Er det noe annet du vil snakke om? Nei, jeg har ikke noe... Jeg føler vi hadde en jævlig kul samtale. Nei, jeg føler vi var inne på jævlig kule temaer, og igjen, jeg føler det er så viktig å ha disse samtalene. Jeg tror det er veldig viktig å ha, jo. Det, ha de samtalene. Sorry, jeg vet hva vi har glemt å snakke om, bro. Hva er det? Du har jo reality-show på... Ja, nye programmer. Jeg er liksom low-key, bro. Jeg er sånn på siden, jeg er coach, jeg bare er der for å liksom pushe... Men du er jo på poster, på billboard. Du er på TV, bro. Ja, jeg er bare for å pushe gymmet, egentlig. Okay. jeg prøver å være med minst mulig, men jeg er der. Yeah. Men det er, de følger noen fighter og sånn, liksom. Ja, men det, du er still, da. Man kan gå, hvis man er superfan, du kan gå inn og se hvordan det coaches. Men det er jævlig kult å følge med på, ikke bare det stedet her, at du har åpnet dem, Mossen, men å se på liksom hvor vi var som kids, ja. Og utviklingen av de opp gjennom årene, og så gratulerer. Jo, takk. I like måte, bro. Gratulerer med livet. Ja. Utviklingen i livet. Det har vært dritkult, og blir spennende å følge med fremover, også hvordan det her utvikler seg, og jeg hører snakkes om det du gjør, og arbeidet ditt hele tiden, og folk er sånn, ja, det som skjer der, det er liksom, alle følger med på det, jeg er veldig spent på å se utviklingen. Varmer hjertet å høre. Så det er dritkult, gratulerer. Det er dritkult også å kunne at Jay kan ta med og møte alle de veteranene her. Og... 100%, det er veldig gutta, bro. Det er veldig viktig å ha en sånn bro. Ja, jeg liker det du gjør, liksom. Du tar med de yngre gutta. Det er håndblokket. Tusen takk for at vi fikk komme.
Nei, altså, takk for at jeg fikk være med på podden. Så, shit, så hva skjer her nå? Hva skjer? Han har ventet på jævlig så lenge. Han tenker Conor McGregor sitter opp. Shout out til Gosh, shout out til Kash, shout out til Aman, shout out til Laloch og Tobias som hjemme, og Hiwa. Shout out til deg, Mossen. Takk for at vi fikk komme. Subscribe til oss på YouTube. Følg oss på Insta. Følg Mossen. Følg med på Frontline Academy. Og hvis du har lyst til å komme her og bli medlem, eller bare komme og trene oss bare litt, kom og tren. Så er du hjertelig velkommen. Jeg har til dere alle. Alle skal få. Dette er et trygt sted og et flott sted å komme og trene på. Så tusen takk for at vi kunne komme. Det var alt for oss i dag. Yalla, vær så god. Yes, sir. Yalla, vær så god. We out.